Altså, det er et sånn, litt sånn gøyalt spørsmål for folk. Når du er kultur- og likestillingsminister, hva jobber du ikke med? Jeg heter da Lubna Jaffré. Mitt navn er da Linn. Mitt navn er Frank Hardiem. Og i dag så jobber jeg i NITO, som er Norges ingeniør- og teknologorganisasjon. Jeg jobber som stabsleder i avdeling for organisasjon og økonomi i Vestland fylkeskommune. Og jeg har studert, tatt en både bachelorgrad og master i administrasjons- og organisasjonsvitenskap. Nå politikk og forvaltning fra UiB. Det beste med jobben, at man fortsatt lærer ting. Den er utrolig allsidig. Det er på den aller beste måten litt armer og bein overalt. Det er litt administrative oppgaver, og så er det mye veldig sånn, liksom, praktiske ting. Det er jo det å snakke med mennesker om hva de er opptatt av, hva de bryr seg om, og hvordan de ønsker å endre samfunnet. Det er det som gir meg mest giv, da, å treffe andre mennesker som er opptatt av det samme som jeg er opptatt av, men som kanskje har andre måter å se på samfunnet som, da. Jeg kan se igjen elementer for det jeg har lært om organisasjonsteori, endring, gruppedynamikk, organisasjonskultur. Det er spennende. Spennende å se på en måte teori i praksis. Vi får en skikkelig sånn generalistutdannelse. Tror vi klarer å liksom applisere de tingene vi har lært inn i veldig mange forskjellige typer bransjer. Altså, jeg jobber med liksom ingeniører. Studiet gir jo deg veldig mange muligheter til å kunne jobbe innenfor veldig mange ulike temaer. Så hvis ikke du velger å bli politiker sånn som meg, da, så kan jo du faktisk likevel ha ganske sterk og stor påvirkning på hvordan samfunnet utvikler seg, dersom du velger å studere politikk og forvaltning. At det er veldig mye spennende du kan jobbe med etter du er ferdig å studere. Man kan bli litt motløs når man sitter og skriver liksom masteroppgaven sin. Herregud, hvorfor gjør jeg dette? Hva blir jeg? Hva kan jeg? Men så kommer man ut i arbeidslivet, og så skjønner man sånn, ja, det har blitt et voksent menneske av meg. Og det er veldig, veldig fint.